94, det argumentasjonsført på Regionalpark Haldenkanalen. Innstilling på side 57. Justering I sammensetning av styret for at det avholdt et møte I Regionalparkrådet, og der da ønsker man at vi skal få inn slik at alle kommunene var representert I styret. Og at daglig leder I Haldenkanalen blir observatør I styret selvfølgelig med det. Det endringen. Noen som ønsker ordet? Går for innstillingen?